Vi trenger 500 underskrifter ifra deg. Det som er at en som jobber i statsforvalteren har tidligere jobbet som barnevernssjef i Fauske kommune. Og det hun har gjort som barnevernssjef har gjort at hun er ikke egnet til å jobbe hos statsforvalteren. Og for å få henne fjernet så trenger vi underskrifter ifra deg. Og dette her er egentlig ganske overkommelig. 500 underskrifter må vi ha i løpet av 6 måneder. Det er 83 underskrifter i måneden, cirka. Dette gjør at ukesmålet er 20 underskrifter i uka. Så mye fikk vi i løpet av 24 timer. 34 underskrifter. Men vi trenger mer. Så husk folkens, del linken fra minsak.no til folk som du kjenner på Messenger, eller del det på Facebook, del det på TikTok, eller bare vis dem det, eller del det på, send den til dem på SMS. Det tar under et minutt å skrive under. Så, klarer vi det, eller klarer vi det ikke? Og det som blir å skje, hvis vi klarer det, at det blir sendt direkte til fylkeskommunen i Nordland, så blir det avgjort der. Så folkens, har du lyst til å skrive under, så gjør det. Nå har vi sjansen til å ta makten tilbake. Takk for meg.